Åh, jeg er så sulten. Åh, jeg må gå og finne mat. Åh, mat. Kanskje det er bacon der? Eller biff? Det høres deilig ut. Så fett. Dette her skal bli gøy. Åh, høne. Litt mat i hvert fall. Her kommer et eventyr. Wow. Hvor gammelt er dette stedet? Dette ser jo gammelt ut. Ja. Wow. Åh, så fett. Kjempegult. Oi. Her har det skjedd noen greier, skal jeg si det. Å nei. Nei, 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 nei. Å, søren, jeg må gjøre parkour for å komme over her. Det var faktisk ikke så veldig vanskelig. Å, kult! Et skilt og et spak. Kult! Det må jeg gjøre. Å, gratis diamanter. Å, nå er jeg kjempe-kjent ut. Å, nei.